Linnea, du har vært veldig åpen på at du har hatt spiseforstyrrelser. Jeg vet at mora di fikk det tvangsinnlagt en jul. Mm. Fortell, hva skjedde? Det var egentlig et halvt år etter cirka jeg ble syk, og jeg begynte å gå veldig mye ned i vekt. Så var jeg jo så lav i vekt at det ble farlig. Så da hadde jeg ikke noe valg. Og da var det liksom sånn, ja, du skal bare være her en uke og sånn. Og så ble det en måned, og så ble det to måneder, og så kom desember. Og så begynte jeg liksom, sånn, nå er jul her, liksom. Og du så bare ute på gata at alle var ute og shoppet på julegaver og hadde julestemning. Og du så julelyset sånn, mens jeg satt inne på sykehuset og liksom, fikk ikke gå ut. Altså, det var mamma som bestemte at jeg ikke fikk lov til det, for hun hadde jo på en måte ansvaret for meg. Hun gjorde det jo bare for at jeg skulle overleve, men jeg bare skjønte ikke det, at hvordan kan du gjøre dette mot meg, jeg som elsker jul og skal gjøre hva som helst for at de skal gå opp i vekt, sånn at de kan få lov å være hjemme i jula på en måte. Men jeg fikk ikke, så jeg fikk permisjon på julaften, og det var rett tilbake en dagen etterpå. Går det an å noensinne bli helt frisk av det? Ja, det er jeg helt sikker på. Men føler du at du er det nå? Nei, jeg tror det er mange, mange år til jeg føler at det liksom sitter der, og så er det på en måte, det går så opp og ned. Det liksom kommer tilbake igjen veldig sterkt hvis jeg har det kjipt. Så det er liksom tanke, altså det er jo en sinnslidelse, det er jo ikke noe man liksom bestemmer seg for, nå skal jeg slutte å spise, eller nå skal jeg bli tynn. Nei. Det handler jo om hvordan man har det, og at det er et eller annet langt baki der som ikke stemmer. Begynner du å grue deg nå liksom, til jul, og hvordan du skal overleve alle juleselskaper og alle middager fra? Ja, jeg gjør egentlig det. Mm. Fordi at jeg vet at det er så mange anledninger hvor det liksom mat står i fokus. Passer vel ikke med en skål, men? Jo, skål for det. Skål for det.